Ja, vi kanskje litt tidlig ute, sånn et minutt på åtte eller der omkring. ja, det var liksom bare sånn for å være litt sånn for å være her, fordi jeg ser at denne plattformen jeg bruker, den har jo oppgradert seg siden sist, så her var jo alt mulig slettet, inklusiv schedulen, i alle fall sånn som det er her. Så får jeg håpe at vi nå er på Facebook da. Liksom sånn, så får vi se. Men ok, nå er klokka blitt åtte, og velkommen til dere som har tid til å sitte her i travel førjulstid. Det er lov å gi en kommentar eller et eller annet. Så jeg vet at dere er det. Det er liksom så mye artigere det. I dag har jeg tre oster, og det er de tre ostene som jeg sa at jeg skulle ha. Altså, for å ta de alfabetisk, kraftkar, Phoenix, kraftkar og råblå. Sånn ble det alfabetisk. Og de har jeg her, sånn, godt lys og sånn. Og så har jeg to datler her, og de har jo, det er ikke det at de har en sånn historie. Det her datler jeg fant i på en butikk som heter Grønnsakshagen i Frukthagen, heter den. I Tåsenveien, her i Oslo, rett ned i veien her. Og da så jeg at de var fra Jeriko, på Vestbredden eller Palestina, alt et sånt, hvordan man velger det. Det har jeg spist før, bortsett fra at da kjøpte det ut fra noen palestinske bønder som stod på parkeringsplassen nettopp i Jeriko, eller rett utenfor bymurene i Jeriko, da man kan ikke kjøre inn i Jeriko. Jeg stod og solgte fiken, og jeg kjøpte sikkert med meg to sånne, hvis det ikke var enda flere, de her er 900 gram, altså 2 pund. Og de var så sinnssykt gode. Og så så jeg tilfeldigvis disse dadlene her da, på butikken, på Frukthagen her nede. Så kjøpte jeg med sånn, og de er altså så sinnssykt. Vi er importert av et firma i Kristiansund, av alle ting. Habibi Kolonial heter de, så holder til i Kristiansund. Og det her er jo da noe som heter Medjool Dadler, med all mulig respekt. Så anbefales til jul. Veldig god. Men det var noe det. Det var de dadlene der, ja. Jeg har tatt ut steinene på de som sitter og skal slippe og sitte og spytte steinene her, liksom sånn. Så der har vi Phoenix fra Stavanger Ysteri. Her har vi kraftkar. Den knakk hit når jeg skulle pakke den ut av emballasjen. Den er ekstremt blå inni. Og veldig sånn. Og så der råblå. Fra Grindal. Så Rogaland, Møre og Romsdal og Trøndelag. Det er det liksom sånn. Så det er det. Så skal vi smake. Jeg vet ikke hvor mange som fikk med seg smakingen vi hadde av stilten i forrige vike. Så da hadde vi fire forskjellige. Så men i dag er jo vi da på et alternativ til de tradisjonelle stiltenostene, og det er jo de som da er norske, vi har sand, så kommer det litt bedre til sin rett her, norske blåmuggoster. Og jeg vil jo si at det er mange norske blåmuggoster, men jeg vil si at de her er fanebærerne. Det her er de mest kjente, de kanskje de mest vellykka også, uten å fornærme noen.
Men for all del, der er mange andre blåmuggoster også. Så hvis du er nå rundt i landet, så der er en land som lager blåmuggost i nærheten av det, så støtt den lokale. Det synes jeg absolutt du skal gjøre, enten det er slik eller sant. Så blåmugg er ikke så himla mye. Nå har jeg sikkert fortalt historier om blåmugg så lenge. Felles for det er at de er laget av kumelk, alle sammen. Blåmuggen, så vidt jeg vet, penicillium roqueforti. Har ikke hørt noe annet. Fønix og råblå er begge økologiske. De er av Fønix er råmelk, råblå er råmelk, kraftkar er av pasteurisert melk. Råblå og kraftkar er jo fra melk fra egen gård, mens da Lise på Stavanger Ysteri får det av en bonde som leverer fast melk til meg. Jeg husker ikke hva den bonden heter, det er ikke sant jeg kan gå rundt og huske på. Men han er visst nok veldig bra. Så det er det. Om der i råblå er blandet inn litt gjetmelk, det vet ikke jeg. Den blir vel modne, jeg sa 8 måneder, da er vi jo tilbake på våren da, så det kan jo godt være. Men det skal jo deklareres, og det blir sikkert deklarert, men når det kommer inn i butikk og blir kuttet opp og skal ut av butikk, så er det sånn som forsvinner, dessverre. Så der er en del også, liksom, når er de yste, hvor gamle er de, og alle mine sånne ting. Det er informasjon som jeg synes det er viktig, men som forsvinner på veien, dessverre. Så sånn er det. Men vi kan nå smake på det her. Og da kan vi jo begynne å ta kysten opp da, og starte i Stavanger med råblå, med Fønix, unnskyld. Jeg hadde den på en smaking her litt tidligere. Jeg hadde den også på et møte i går, sånn, sammen med Stilton Osta og masse andre osta også. Fin og sånn sval duft, for å si det sånn. Skorpa er naturlig. Nei, jeg ser ikke det. Ja. Ja. Litt sånn, ja. Gritty, som engelskmenn ville ha sagt. Altså litt sånn, som er litt sånn sand. Mellom tenna. Nå spiste jeg skorpa. Det trenger ikke dere å gjøre. Hvis ikke dere vil. Det er ikke noe gant i det. Den er fullt ut spiselig. Men den gjorde det litt trått. Da var den veldig mye finere og mer kremete uten skorpe. Ja, smelta fint i munnen. Småsøt. Behagelig. Ja, flott ost. Ja, Fønix. Mild, synes jeg. Var det jo litt sånn, det er ikke så. Men så er det liksom sånn, ja, beskjeden. Blåmuggsetting. Altså, passe, synes jeg da. Liksom sånn, så... Sånn, ja, jeg synes det var, jeg har smakt den noen ganger, jeg synes kanskje den var litt mildere enn jeg har opplevd den før. Det var positivt, det synes jeg. Kraftkar, veldig mye mer blåmugg, litt bleikere, litt skittnere i fargen, altså det er ikke noe gærent i det, det er liksom sånn. Ja. En krem til den også.
mye mer syrlig, feitere. Hvis ikke de har endret resepten, så får den jo tilsatt fløte, som gjør at fetthalden er mye høyere. Veldig forskjellig, spesielt det syra her som slår inn. Ja, fløtete, som eller kremete. Og så har også dette her et sånn knuspe mellom tennene. Ikke sånn, ikke sånn kompleks knusping, men litt sånn mjukere. Men der er noen sånne elementer av faststoff inni der, så du kjenner veldig godt mellom tennene. Lang i smaken. Kraftigere i ettersmaken, synes jeg, sånn, ja, sitter godt bak i munnen, bak i ganen, ned mot svelget, så sånn, kanskje vi skal smake litt en dadel. Til. Og søtt da. Passer fantastisk godt. Dadler til ost, det er fint. Det er jo det søte som vi gjerne da vil ha til det salte. Og ost og kanskje blåmuggost har jo en god del salt i seg. Nå er ikke disse her på noe sånn røkkefårutpreget salt. Vesentlig mer nedtonet enn som så. Men generelt så er blåmuggost av salt. Så det var kraftkaren her. Den har mye kraftigere blåmuggføtting enn andre. Det er nok kanskje det som på en måte også gjør seg utslag i fargen, at det farger litt av til omgivelsene. Men det er, hvis du ser her, veldig veldig sånn blåmugg, for eksempel sammenlignet med den der som har vesentlig mindre, så jeg vet ikke om de vil at den skal være sånn. Det er helt fair. Smakte jo godt i hvert fall. Så er vi på rå blå da. Litt mildere enn jeg har opplevd den før, og jeg har spist ganske mye råblå. Havrene innledende melkesødme og kremete den i munnen, den har så veldig sånn fin munnfølelse på alle tre. Wetting, for å si det sånn, da, det synes jeg er positivt, heller enn at du tørker ut i munnen. Så det er veldig, veldig fin. Godt. Og spise på. Det er ikke samme knuspe som jeg opplevde at den har hatt før. Ja. Det var håndverksprodukt da. Litt variasjon, og det er flott. Ja. Det har ikke den samme smakskurven som jeg har opplevd før, med litt sånn søt og fin inngang, og så bare en eksplosjon av smak etterpå. Den er på en måte litt mer sånn lang, sitter lenge, det er ikke noe problem det. Så den var litt annerledes, uvant, eller uvisst av hvilken grunn. Men det smaker veldig godt.
Det her er tre oster som jeg absolutt kan anbefale på frokostbordet. Da gjør dere en god gjerning, altså. Og støtter opp om norsk ysteri. I disse tider så trenger de også. Det er mange andre som trenger vår støtte, men de også. Så det er bare å hive seg rundt og støtte de norske ysteriene. Både på blåmuggost og på andre typer oster. Jeg snakka sikkert om det tidligere, med hvite ulosta også. Så det er liksom sånn. Så det. Alle de her er kjøpt hos gutta i mathallen her i Oslo. Så vet dere det. Prismessig, kraftkål ligger nok noen 100 kroner kiloen over de to andre. Eller iallfall ja, godt 100. Skal ikke jeg si det for eksakt, for jeg husker ikke det helt. Det hører jo jula til, så det sånn og her er det tre fantastiske oster som dere godt kan kjøpe inn og servere. I dag har ikke jeg noe drikke til. Mange bruker portvin, noen vil ha sautern. Jeg vet at på Tingolost har de sagt at iseple er fantastisk god drikke. Det er jo norsk fra egget i Lier. Så at de syns det var en veldig fin kombo, det har jeg aldri smakt. Jeg har ikke smakt de sammen. Så det vet jeg, men det kan elevene forestille meg. Og det er jo en norsk søt drikke, så det er jo flott. Jeg syns at Pinot de Charente, jeg har brukt den fra Bakke Gabrielsen til Råblå. Altså Pinot de Charente er jo fra konjakk. Det var konjakkprodusenten som laga den. Det er da druesaft, rett og slett, som er druejus som blir sprita opp. Så det er ikke noe vin eller noe sånt som er sånn portvin, at det er gjæra. Det er ikke helt at det er ren druesaft som er tilsatt druebrennevin. Opp til 17-18-20 %, 17, lurer på om det. Så veldig fin og søt drikke som jeg syns passer flott til Råblå. Noe drikkeerfaring med Føniks har jeg ikke, men jeg vil tro at f.eks. en søt vin, enten det er noe søt Riesling av noe slag, det kan være en Tokayer. Det kan være en Sauternes eller fra en Vouvray-aktiv, ja, Vouvray-området i Loire. Vil fungere veldig flott. Så er det masse dere kan bruke til. Så hvis dere vil ha det. Ellers så går det an å drikke en kopp te. Det funker veldig fint, det også. Så det. Ja. Da tenker jeg at vi på en måte sier det litt. Og så er det straks jul. Neste torsdag er det julaften. Da har jeg ikke tenkt å sitte her. Da skal jeg kose meg med pinnekjøtt og familie på besøk og gave og ny hund. Vi skal til Drangedal og hente hund på lørdag, eller valp er det vel da. Så vi får nå nok å drive med i jula. Og den blir derav ganske stille og rolig. Det er nå det. Så jeg tenker at vi sier at vi er tilbake over nyttår. Og da 4., 5., 6., 7., 8. 8. kan det være torsdag? 4. på mandag, 5. på tirsdag. 7., tenker jeg. 7. januar sier vi at vi er tilbake. Og hva som kommer da av ost, det vet jeg ikke. Det skal jeg bruke jula til å fundere på. For så var det en liten runde nå i disse førjulsdagene. Ja, nei, ja. Det kommer jo ikke til å vare til 7. januar. Nei, jeg får se hva det blir. Men
Til dess, folkens, ha en riktig god jul. Ta vare på hverandre. Hold litt avstand, selv om det er familie og det er jul og det er klemmenes tider også. Så, men liksom, til flinkere vi er alle sammen, til før blir det over. Og så kommer det vaksine, men det er ikke noen grunn til å slappe av på det. Men så ta vare på hverandre. Vask hendene og hold avstand. Bruk muggbind. Munnbind hvis dere er i området der det er krefs og sånt. Så for eksempel i Oslo så er det veldig strikt på det. Og det bruker folk. Så det er veldig bra. Men ok, takk for i dag. Ha en riktig god jul. Kos dere.